Gladgutten Truls Svendsen har gjort karriere av å påta seg gøyale og gærne oppdrag, gjerne fra bestekameratene Thomas og Harald i Senkveld. I det kommende TV2-programmet Oppdrag Hurtigruta så gjentas suksessformelen. Det fører blant annet til det her listige tannlegebesøket. Prøv på. Ja. Kjenner ikke en pøkk av noe som helst. Forløpig så er det lyskas oppskritt. Det som du skal kjenne etter nå, det er i... Jeg må bare si en ting. Ja. Hva er det for noe kan du... Hva er det du tenker på nå? Herregud, jeg blir bare her. Ja. Det er umulig å få behandlet deg i den situasjonen. Å, fyttis. Var det så jævlig? Nei, nei, nei. Jeg bare tullet med dette. Men det du kan faktisk være flinkere med, ja, det er å bruke tannstekker. Ah, ja. For du har betennelse i tannkjøttet. Det. Men har jeg betennelse? Ja. Jeg tror det første jeg har hatt så flyret når de har fått vite at de har betegnet. Det var Truls Svendsen i Oppdrag Norge, ikke Oppdrag Hurtigruta, som jeg sa. Beklager du for det. Gøyalt. Ja, veldig søtt. Ja, men betennelse i tannkjøttet, har dere hatt det, eller? Ja, det har jeg helt sikkert. Ja. Jeg bruker ikke tannstikkere. Jeg bruker tannstikkere hver dag. Gjør du det? Hver dag. Du er så flink. Men jeg har tatt lystgass, da. Du har tatt lystgass? Hvordan ja, oppdager ja. Det? Ja, når man føder barn, så får man tilbud om lystgass. Ja. Så jeg tok masse, sykt mye lystgass når jeg fødte sønnen. En bonus med å føde barn? Ja, du kan jo kanskje si det sånn. Helt til slutt. Nå har Truls fått en rekke oppdrag fra Thomas og Harald. De må kanskje snart begynne å gå tom for ideen. Har du noen forslag på tampen til hva Truls burde bli utfordret til i kommende sesonger? Jeg synes jo han bør bli sendt inn på Paradise Hotel Sverige. Ja. Ja, så ha en... Femkant i pullen der. Femkant i pull? Ja, ja, ja. Så kan han gjøre ting han kan da, for en gang skyld. God idé! Vær så god, TV 2! God idé, direkte fra panelet, og Rasmus, femkant i pullen med Truls, det vil vi se.